hovedrollen i filmen som heter Jag efter vind. Mm. Kan ikke du fortelle kort hva er den rollen? Den rollen er en jente som heter Anna, som filmen starter med at bestemora hennes dør. Og så drar hun tilbake til det stedet hun har vokst opp fra, til bestefaren sin, som er den eneste gjenlevende slektningen hun har. Og så er hun da sammen med han den uka til begravelsen, så møter hun forskjellige mennesker fra det livet som hun forlot for 10 år siden, og blir konfrontert med hvem hun var da, og hvem hun er nå. Jeg har drømt så mye sjukt i det siste. I natt så drømte jeg at det var i middelalderen, og så var det en fyr som solgte hest. Ikke jeg med den drømmen din, så gidder jeg ikke å høre om den. Og du var med. Ja, hva gjorde jeg da? Ting. Var det en utfordrende rolle? Det var min første filmrolle. Det i seg selv synes jeg var veldig utfordrende. Og så er det også en jente som jeg har er litt forskjellig fra meg. Så jeg jobbet mye med regissøren Rune Denstad Langlo, en fantastisk regissør og mannsforfatter. Vi jobbet mye med det da, og se hva er likhetene med meg og karakteren, hva er forskjellene. Så ja, det var absolutt, det var utfordrende, men på en veldig fin måte.